varje gång igen. Lite tyrre före här, så det är lite lättare. Blir lite lättare i vart fall. Men det är otroligt fint var då. Börjar att skya till lite nu, men det var jättefint när vi startade. Rungas riksprojektet om att det sker ting och sånt i löpa. De vet vad vi ska. Flinke jenter det. Ja, Runga, visa nå. Och det visar. Sviks är liksom fullern och Runga sätter fart bara går backen. Är flink jenter det, Runga. Jag skryter för det, även om det går i trav, Runga är god jenta mi. Det er viktig med positive tilbakemeldinger. Dessuten er Ronja blitt... Jeg tror hun har blitt 7 år, men oppe i hodet mitt så er hun fortsatt 2. Så bare unge jenta. Heller holde igjen av bremsen litt, sikkert blir på høy fart. Ikke bare lett det, men... Hun har føret tungt nok, altså nå. Det går jo det. Hei, Ronja, må du gi da? Gi det du har nå. Kollen er det mye bakker, altså. Poor Ronja. Will compete in the four-dog class in Holmenkollen. With all the appeals, I guess there will be a lot of trotting, I'm afraid. But anyway, it will be a very nice experience, and I think it will be a very good good race. For me, the most important thing is that the dogs enjoy it. And they seem to like this at least. Ah, det er flinke jenter det. Deilig. Nå viser litt av naturen rundt her da. Nå er vi i Kjekstadmarka. Kjekstadmarka, den befinner seg mellom Lier og Røyken og Asker. Ja, og Dikemark. Veldig fint område. Både for å ta egne turer, men også for hundetrening. Og så er det lite folk her, og det synes jeg er utrolig deilig. Nå koser vi oss, så nå er vi på vei, det som vi kaller rødveien, mot Rosita og mot Røyken da. Skal vi ta av til høyre, bort i enden her, og da kommer vi opp mot, jeg tror det heter Kjonsmyra, ja. Og inn i skogen igjen. Så kjører vi på en skogsbilvei, og det blir jo litt kjedelig da. Dere liker jenter. Swix jobber så utrolig bra, har gjort det hele vinter, jobber kjempebra i strikk, og jobber kjempebra i drag, men i liner på slede, det er det helt surr, altså. Skjønner ikke hva jeg skal gjøre med det, altså. Rett frem. Og høyre. Vi får se om jeg har gitt riktig kommando da. Høyre, ja, det var den veien. Åh, flaks. Jeg tror jeg skal avslutte, for det er ikke noe moro å vise de oppover bakken med tanke på kollen.